dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn Fredrik, og i dag så skal jeg lage en video som skal omhandle de magiske øynene. Så denne serien ble jo ekstremt godt tatt imot av dere seere, og det setter jeg ekstremt, ekstremt stor pris på. Så siden denne serien gikk så ekstremt mye bedre enn forventet, så hadde jeg lyst til å forbedre innholdet mye mer. Så derfor så tenkte jeg at, ok, vi skal da forbedre det innholdet her, så må jeg i hvert fall ha en server hvor jeg i hvert fall kan ta og ha to brukere inn på, så i hvert fall jeg kunne ta og lage timelapses. Det var det jeg skulle ha en server til. Jeg skulle ha serveren for at jeg kunne ha to brukere inn på, sånn at jeg kunne lage en timelapse mens jeg for eksempel bygget et hus, eller bygget noe et eller annet, eller bygget en bro over til en ny øy. Whatsoever, det var liksom hele hovedpoenget med å da ha en server da. Så derfor så måtte jeg da flytte de magiske øyene-filer over til serverfilen min, for at de magiske øyene, det er jo egentlig en singleplayer, men den kan jeg da ta og flytte over til en serverfil. Så jeg gjorde det, og når jeg klikket på start på serveren, så skrev den over de magiske øyene-filen, og da fikk jeg en ny server, eller en ny verden. Så jeg tar absolutt alt det her på min kappe. Jeg vet dere har sagt i starten av serien at kan du virkelig ta fullført den her nå, for at jeg har startet på med en god del serier før som jeg ikke har fullført. Det er jeg fullt klar over. Dere trenger ikke å minne på det. Jeg synes det her er supertrist. Jeg hadde så masse motivasjon, og jeg var så engasjert og interessert i å fullføre serien her. Jeg var supergira på å lage innhold fra det. Jeg synes det var kjempeartig. Så jeg tar absolutt alt det her på min kappe. Dette er bare min feil, og jeg var ikke klar over dette her før jeg var ferdig med alt egentlig. Hvor jeg satt bare, hva i all verden var det egentlig jeg gjorde nå? Men folk gjør feil, og dessverre så måtte dette omhandle de magiske igjen. Så jeg tror jeg har kommet frem til et punkt hvor jeg ikke vet hva jeg skal ta og gjøre. Derfor trenger jeg hjelp av dere. Så hva er det egentlig dere ønsker å se på kanalen? For jeg ønsker å lage en serie. Så absolutt, det gjør jeg. Men jeg er litt usikker om jeg ønsker å starte med en Minecraft, med noe survival map, eller et eller annet. Derfor trenger jeg litt hjelp av dere på å vite på hva dere ønsker. Så en ting jeg har kjempelyst til, det er jo å lage en liten sånn survival-serie med en del YouTuberer. Men det har jo Truls allerede gjort, så derfor ble det litt sånn, på en måte, opptatt, kan vel si. Jeg ønsker å ha en, på en måte, en sånn zone-serie, bare litt mindre, hvor vi har YouTuberer som kan samarbeide hele tiden. Så dere bestemmer helt slett på hva jeg skal ta oss og lage neste gang. Hva er det jeg kan gjøre? Så ta oss og bruke kommentarfeltet og kommenter der på hva dere ønsker å se på kanalen av en serie. Eller av en form av en serie. Så da snakkes vi. Ha det bra.